Velkommen til Globus 2. Vi befinner oss i No Hope-reservatet i Sør-Afrika. Det er et populært samlested for eksotiske dyr, og her lever dyrene i fred og harmoni. Armadøglen er å finne blant de mest utstrakte delene av de afrikanske høyslettene. Den lever et ensomt liv, og benytter gjerne tiden på en oppvarmet stein. Mosen som vokser på skyggesiden av steinen er en delikatesse og naturens svar på tressist. Den lever et avslappet liv om dagen, men om natten drar den ut på jakt og aktiviserer seg. For armadøglen er slanger et attraktivt bytte, og her ser vi en kobra som måtte bøte med livet. Øglens eneste virkelig fiende er den lynskarpe buruglen. Uglen lever et tilbaketrukket liv om dagen, men i likhet med øglen blir den aktiv når nattemørket har senket seg over skogen. Buruglens mest utspekulerte våpen er dens evne til å bytte humør for å forvinne dens fiender. Den eneste som kan sette den fryktinngytende buruglen ut av spill, er delfinen med dens høyfrekvente lyder og smidige kroppsbevegelser. Det er flere fryktinngytende dyr i parken, og en annen av dem er den illsinte og slagkraftige grizzlybjørnen. Når nattemørket igjen har senket seg over skogen, og dyrene har gått til søvn, er det siste vi ser den mektige kongeørnen som forsvinner inn i horisonten.